La oss nu gjøre sånn som vi har sagt, og summere alle disse egenfunksjonene UMN fra M lik 1 til uendelig og N lik 1 til uendelig. Da får vi en dobbel rekke på følgende form. Vi får altså, der skal jo til syvende og sist bli den totale løsningen, akkurat som for det endimensjonale tilfellet. Vi får at U av X, Y, T generelt sett blir den doble rekka der N går fra 0, fra 1 til uendelig. Eller vi kan godt starte med M her, det spiller ingen rolle. M lik 1 til uendelig, og N lik 1 til uendelig av alle disse egenfunksjonene U, M, N. Så vi summerer alle dem. Og det der, det blir jo da lik, da man skriver opp det, summen M går fra 1 til uendelig, summen går fra N lik 1 til uendelig. Jeg har skrivet et litt finere sigma-tegn der, sånn. Og der skal det da stå BMN, kosinus til lambda MNT, pluss BMN stjerne, ganger sinus til lambda MNT. Og alt det der skal da multipliseres med sinus til M pi x delt på A, sidelengden A, ganger sinus til N pi x delt på sidelengden B. La oss nå prøve å få satt inn disse initialbetingelsene som vi har snakket om. Vi husker jo det at U av x, y i t lik 0. Det skulle være lik en gitt funksjon f av x, y. Så hvis vi nå setter t er lik 0 inn her, i det uttrykket her, ja, da får vi kosinus til 0, det er jo 1, så vi får BMN ganger 1, pluss, og så får vi det leddet der kommer til å bli 0, fordi at sinus til 0 er 0. Og så ganger vi da med sinus og de to, det produktet av de to sinusuttrykkene. Så vi får at U, X, Y, 0, det kommer da til å være lik sigma, M går fra 1 til uendelig, sigma går fra N lik 1 til uendelig, B, M, N, og så da ganger med 1, multiplisert med sinus til M, pi, x, delt på A, ganger sinus til N, pi, x, delt på B. Og det her kalles da en dobbel Fourier-rekke. Så det er den doble Fourier-rekka til funksjonen f av x, y. Det er ikke sikkert at f av x, y lar seg representere på denne måten her, men hvis vi nå antar at det er tilfelle. Så da skriver vi i parentes bare dobbel Fourier-rekke. Nå kan vi jo kalle det her, det kan vi jo kalle, eller BMN ganger med sinus til, der skal nå for øvrig stå y der, og y der. Beklager den lille saken der. Hvis vi nå tar og setter nå, lage oss en funksjon som vi kaller for KMY, og så lar vi den være sigma M, N går fra 1 til uendelig av BMN, altså den koeffisienten der, multiplisert med sinus. Sinus til N pi Y delt på B. Ja, da ser vi jo det at funksjonen F av X,
y nu. Den kan jo skrives litt enklere. Den kan jo skrives nu som sigma m går fra 1 til uendelig av km y ganga med sinus til m. Sinus til m pi x delt på a. Og det kommer jo av at når vi, hvis vi nu setter det uttrykket der inn, altså dette uttrykket her for KMAY inn der, ja da ser vi at da har vi denne doble Fourier-rekka som vi skrev ovenfor. Hvis vi nu sier at Y skal være et fikst tall, altså et bestemt tall, så vet vi jo det at F av X Y, den kan jo nu beskrives nu som summen av KMY som da blir en konstant. Altså den blir bare avhengig av M. Så ganger sinus til det uttrykket her. Og da ser vi jo det at KM av Y, det er jo da Fourier sinusrekka til funksjon F av X. Også med denne, denne bestemte verdien av Y. Så dermed så er jo KM av Y, den er jo da nødt til å være lik, altså være Fourier sinus koeffisientene da til funksjon F av X Y, når Y er et fikstall. Så vi får 2 delt på A gange integralet fra 0 til A av F av X Y gange sinus til M pi x delt på a. Og i tillegg så har vi jo det at denne rekka som vi har her oppe, altså uttrykket for km av y, den viser jo at bmn, ja, det må jo være da koeffisientene i den tilsvarende Fourier sinusrekka til til KM av Y. Så på den måten der så ser vi det at BMN, det må være Fourier sinus koeffisientene. Altså 2 delt på B. Her har vi da Fourier sinusrekka til KM av Y, og B-en står her nu i nevneren i sinusuttrykket, og da vet vi det at da er disse koeffisientene her, de har følgende uttrykk. 2 delt på b gange integralet fra 0 til b av km av y gange med sinus til n pi y delt på b. Så skal det stå dy der. Ikke la dere forvirre at det står y i stedet for x, som dere har vært vant til tidligere. Og hvis vi nu tar og summerer opp nu, hva er det vi får? Vi får det at bmn er jo det her uttrykket, og km av y, ja, det er jo det uttrykket her. Så hvis vi nu bare tar og setter inn det uttrykket her innenfor km av y, hva er det vi får da for noen ting? Jo, da får vi følgende. Vi får altså at BMN blir lik 4 delt på AB gange integralet fra 0 til B gange integralet fra 0 til A av F av X Y sinus til M pi X delt på A gange sinus til n pi y delt på b, og så dx dy. Så vi har et dobbelt integral som ser sånn der ut. I tillegg så hadde vi jo oppgitt en randbetingelse til, for vi er nødt til å bestemme disse bmn stjernekoeffisientene. Altså hvis vi går på andre siden og ser, så husker vi det at uttrykket for den totale løsningen hadde vi satt på denne formen her. Så vi må også bestemme disse koeffisientene her. Og
Da gjør vi akkurat på tilsvarende måte som for den endimensjonale bølgeligningen. Vi har hatt en partiell derivert av u med hensyn på tid av t ved t lik 0. Den kommer jo til å være lik. Og så får vi da deriverer vi den doble rekka her to ganger. Vi deriverer den en gang, altså den doble rekka her, fra m lik 1 til uendelig, n lik 1 til uendelig. Og da får vi, når vi deriverer den rekka leddvis, noe som det viser seg vi kan gjøre under visse forutsetninger på funksjonen, den funksjonen g som vi snart skal skrive opp, så får vi følgende. Vi får sinus, vi ganger med sinus til m pi x delt på a sinus til n pi y delt på b. Så det jeg har gjort her nå, det er bare rett og slett å derivere den rekka her leddvis med hensyn på tida t. Og når jeg deriverer, så må jeg passe på å ta med den derivert av kjerna. Og derivert av kjerna, altså kjerna er da lambda mnt. Derivert av den kjerna der, den blir da lambda mt. Så det er derfor vi har fått ganger med lambda lambda n, mn. Jeg kan skrive mn der. Mn, sånn der. Og så har jeg satt t lik 0 i uttrykket, og da får vi det her uttrykket her. Og det her hadde vi oppgitt i utgangspunktet skulle være lik en funksjon som vi kalte for g av x, y. Og på tilsvarende måte som for bestemmelsen av disse koeffisientene av koeffisientene b, m, n, så får vi da et uttrykk for disse koeffisientene b, m, n, stjerne på følgende vis, for at det der blir lik 4 delt på a, b ganger lambda, m, n ganger integralet fra 0 til b, integralet fra 0 til a av funksjon g av x, y sinus til m, pi, x delt på a sinus til n, pi, y delt på b, dx, dy. Og det her ligner jo på uttrykket som vi hadde for disse BMN-koeffisientene som vi har skrevet opp her. Så nå har vi liksom alle de tingene vi trenger. Vi har BMN-koeffisientene, vi har BMN-stjernekoeffisientene, og vi har uttrykket for selve den totale løsningen, og da er vi i mål, har vi funnet den generelle formelen. Jeg er enig i at det er litt vanskeligere å henge med i svingene når det gjelder den todimensjonale bølgeligningen i forhold til den endimensjonale bølgeligningen. Men merk dere at vi bruker nøyaktig samme tankegang som i den endimensjonale bølgeligningen. Og, så derfor kan det lønne seg for de av dere som ikke henger med nå, gå tilbake til den endimensjonale bølgeligningen og se hvordan vi gikk fann disse uttrykkene for B-koeffisientene og B-stjernekoeffisientene der, og dere vil innse at det er nøyaktig samme tankegang vi bruker i dette tilfellet også.